Gode president. Først vil jeg takke komiteen, komitéråd, alle gode hjelpere her på Stortinget og alle som har deltatt på høring og gitt innspill for arbeidet med årets budsjett. I oktober så kan en jo frykte at det blir mas over hele linja, men budsjettarbeidet i komiteen har gått smidig og vært lærerikt. Og det er takket være god innsats fra alle. Høyre vil fortsette å skape pasientens helsetjeneste, hvor ingen beslutninger om deg som pasient tas uten deg. Vi vil sikre pasienter valgfrihet og kortere ventetid. Vi vil prioritere psykisk helse og rusfeltet særlig innen forebygging, tidlig innsats og bedre behandling. Vi vil sikre en faglig sterk helse- og omsorgstjeneste, sikre at flere leger får gjennomført sin spesialistutdanning, og at helt nødvendig utbygging av sykehjems- og omsorgsplasser fortsetter i kommunene. Høyre vil gjøre den offentlige helsetjenesten bedre, samtidig som vi tar i bruk ledig kapasitet som finnes hos private for å redusere ventetidene. Det viktigste for pasienter som trenger behandling er ikke om de får det på offentlig, privat eller ideelt drevne sykehus. Det jobber dyktige, dedikerte og kunnskapsrike fagfolk alle steder. Det viktigste er at kvaliteten er god, at det offentlige tar regningen, at man opplever å ha valgfrihet, og at man kommer seg raskt tilbake til hverdagen eller får hjelp med sykdom. Vi tilfører sykehusene 500 millioner kroner mer enn i regjeringens budsjett, og vi øremerker 300 millioner til å kjøpe kapasitet hos private aktører som har avtaler med det offentlige. Når ventetidene nå øker, samtidig som regjeringen avvikler fritt behandlingsvalg, og med det reelt avvikler behandling, er vi engstelige for stadig lengre helsekø. Det er alvorlig. Da må vi ta i bruk all ledig kapasitet. Vi vil ikke tillate å komme tilbake til en tid der kort ventetid og valgfrihet kun er forbeholdt de med god økonomi. Regjeringen kutter i støtten til bygging og renovering av heldøgns omsorgsplasser i kommunene. Høyre vil sikre at utviklingen holder takt, og foreslår tilskudd til oppstart av 1000 nye heldøgns omsorgsplasser i 2023. Mangelen på fastleger er en stor utfordring, og det er helt uforståelig at regjeringen da kutter 31 planlagte LIS1-stillinger i sitt budsjett. Vi viderefører disse i vårt budsjett, og er samtidig avventende til de varslede endringene i finansieringen av fastlegeordningen, som foreløpig bare ser ut til å skape mer usikkerhet i en krevende situasjon for fastlegene. Vi mangler kunnskap om sykdommer som rammer kvinner, som endometriose og adenomyose. De som rammes venter i snitt 7 år på en diagnose, og behandlingstilbudet er ikke tilfredsstillende. Høyre foreslår å opprette et nasjonalt kompetanse-, kunnskaps- og behandlingssenter for disse sykdommene. En av vår tids største folkehelseutfordringer er ensomhet. Høyre mener vi må gjøre mer for å forebygge og redusere ensomhet, og foreslår å bruke 5 millioner kroner på mobilisering mot ensomhet, en tilskuddsordning Høyre i regjering etablerte i 2020. Helt fra 2013 har Høyre jobbet for å sikre pasienter bedre lindrende behandling ved livets slutt, i sykehus, kommuner og ved hospice. Vi mener det er riktig å sikre forutsigbarhet for pilotprosjektene Hospice Malvik og Andreas Hus, slik det fremkommer av tidligere stortingsvedtak. Etter forhandlingene med SV er tilskuddsordningen til lindrende enheter ytterligere kuttet. Det rammer mange viktige fagmiljøer på hospicefeltet og er beklagelig. I en tid hvor vi trenger mer og ikke mindre frivillighet, oppleves det som det blåser en kald vind for mange av dem som nå ser sine tilskuddsposter strøket eller redusert i regjeringens budsjett. Høyre vil bruke mer penger på ideelle og frivillige organisasjoner som driver institusjons- eller aktivitetstilbud innen psykisk helse, rus og vold. Av disse er Fotballstiftelsen og Idretten skaper sjanser som får øremerkede tilskudd i Høyres alternative budsjett. Oppsummert, samtidig som ventetidene øker og stadig flere opplever fristbrudd, reduserer regjeringen den innsatsstyrte finansieringen i sykehusene, avvikler fritt behandlingsvalg og signaliserer at de på sikt vil fase ut private aktører i velferden. Det er feil medisin til feil tid. Gjennom konkrete reformer og styrking av sykehusene i vår regjeringstid reduserte vi ventetiden og økte pasientbehandlingen. Rask hjelp av god kvalitet når du trenger det, og en særlig omsorg for de med rusutfordringer og psykiske lidelser er Høyres viktigste mål i helse. I det jeg tar opp Høyres forslag, tillater jeg meg å be de andre partiene lukke opp sin hjertedør og gi støtte til disse. Takk.
Da har representanten tatt opp de forslag Høyre en del av. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant Cecilie Myrseth. Myrseth, vær så god. President, når man leser Høyre sitt budsjett, også når man leser Høyre sitt program, så kan man jo tro at privatisering av helsetjenesten det et mål I seg selv. Nei, det ingenting å le av, men det altså sånn at man har øremerket privatisering av sykehusene I dette budsjettet. Hva det, president, som Høyre tenker gjør at Høyre vet best, bedre enn fagmiljøene, bedre enn sykehusene, hva som trengs av ulike tilbud I sykehusene I dag? Trøen? President, vi har verdens beste helsetjeneste I Norge, og det har vi skapt fordi vi har en sterk offentlig helsetjeneste. Men den samarbeider også godt med private, ideelle og frivillige aktører. Og det altså sånn at ved å slippe til alle krefter, så får innbyggerne våre mer valgfrihet, kortere helsekøer og også et større mangfold. Jeg overrasket over Arbeiderpartiet I en tid med lav arbeidsledighet og stram privatøkonomi ikke mer opptatt av å få ned ventetidene, ikke mer opptatt av at folk kommer seg raskt tilbake til hverdagen når de blir syke. Det og dersom det ledig kapasitet I private sykehus, mener vi det må være helt naturlig at det offentlige sikrer behandling der for det offentliges regning, sånn at pasienter kan komme seg ut av sykdom og tilbake I jobb og I hverdagen. Myrseth? President, det jo sånn at jeg tror fagfolkene våre de vet ganske godt hvem som trenger å prioriteres først, for eksempel hvor det mest alvorlig. Og ventetiden, det selvfølgelig en utfordring som vi alle sammen må ta tak I. Men det som man jo gjør I budsjettet her, det jo å prøve å overstyre den offentlige helsetjenesten med å si hvor mye penger som I hvert fall skal brukes til private aktører. Det jo sånn, president, I dag at man bruker jo både private og ideelle aktører der det behov. Man inngår langsiktige avtaler. Nå har vi til og med øket de avtalene, så jeg lurer bare veldig på hva det som gjør at man tenker at man vet bedre enn sykehusene I Høyre? Trøen? President, sykehusbudsjettet på over 200 milliarder. Så å velge å si at 300 millioner bør brukes på å kjøpe ledig kapasitet hos private for å få ned ventetidene, det kan neppe kalles overstyring. Men Høyre har også vært tydeligere tidligere. Da vi overtok I 2013, var det bygget ned behandlingsplasser innenfor rus. Veldig mange rusavhengige ventet veldig lenge på å få behandling. Da ba vi helseforetakene kjøpe 200 behandlingsplasser. Det skaper resultater. Det skaper resultater ved at mennesker får behandling. Mennesker kommer seg ut den gangen av rusavhengighet og kommer seg tilbake til livet igjen. Og det som representanten sa, Arbeiderpartiet pleier å legge stor vekt på at de også ønsker en offentlig sektor som har et godt forutsigbart samarbeid med private. Neste replikant Hans Inge Myrvold. Myrvold, vær så god. Ja, gode president. Høyre sin strategi om å sitte stille I båten og kritisere, den en gjennomgangsbærer I mye av det vi opplever fra partiet om dagen. Og representanten synte selv til fastlegeordningen I sitt innlegg I salen, president. Og I den forbindelse så det verdt å spørre Høyre som klamrer seg fortsatt like hardt fast til en handlingsplan som de omtaler I budsjettet, at den skal bygge videre på for å få hand om og grep om den situasjonen som knytt til fastlegesituasjonen. I rapporten så blir det slått fast, og jeg siterer, flere av tiltakene ikke kraftfulle nok. Mener representanten Trøen at en handlingsplan medisinen for å sikre en bærekraftig og god utvikling I fastlegeordningen? Trøen? President, den handlingsplanen det jo enighet om mellom partene I
i dette, altså Legeforeningen, kommunene og staten. Så det vel veldig få handlingsplaner som evalueres så ofte som nettopp denne. Hvert kvartal evaluerer Helsedirektoratet dette. Og jeg synes det en veldig viktig å lytte til den evalueringen, og vi mener selvfølgelig at det viktig å se på dersom det endringer som bør gjøres på dette. Men jeg vil også minne representanten Myhrvold om at handlingsplanen kom i 2020. På årene fra 2020 til 2022 styrket vi ordningen med 1,1 milliarder. Det var samtidig en pandemi som gjorde at veldig mange av de tiltakene i handlingsplanen som partene var enige om, var det vanskelig å gjennomføre når kommunene hadde nok med å håndtere koronapandemien. Neste spørsmålsstiller Mariann Hussein fra SV. Hussein, vær så god. President, jeg har lest Høyres alternative budsjett og blir alltid også like imponert over hvordan Høyre og kanskje noen av de andre partiene kan være enige om at ja, vi må satse på kvinnehelse, men vi skal fortsatt kjøre fram sykehusstruktur som ikke belønner kvalitet og kvinnehelse. Vi ser at føde- og barselomsorgen vår fra nord til sør ligger med brakt rygg, og at jordmødrene slutter i sykehusene. Hvilke grep som faktisk betyr å satse på kvinnehelse, vil representanten foreslått for regjeringen som faktisk hadde hjulpet at vi ikke fikk flere barselopprør og fødeopprør, men faktisk satser på kvinner og kvalitet? Trøen? Ja, det aller viktigste for god føde- og barselsomsorg jo det arbeidet som skjer med en sterk sykehusøkonomi. SV har jo selv vært i forhandlinger med regjeringen når det gjelder sykehusenes økonomi, og har vel ikke akkurat fått gjennomslag for noen styrking av den sektoren. Så synes jeg vi bør i denne salen vokte oss litt for å omtale føde- og barseltilbudet i Norge som å ligge med brukket rygg. Vi har jo en av de verdens tryggeste fødselsomsorg i Norge. Og så sier jo ikke jeg med det at ikke det utfordringer. Det utfordringer i forhold til avstand, og det utfordringer for de som jobber på vakt som jordmor, og som sykepleier og ellers i helsetjenesten. Men jeg stolt av mye av det vi gjorde i regjering, som sikret og videreutviklet en trygg fødselsomsorg. Da neste replikant Seher Aydar fra Rødt. Aydar? President, det som begrenser kapasiteten i den offentlige helsetjenesten mange steder i dag, at vi mangler helsepersonell. Ventelistene vokser blant annet fordi at på sykehusene det begrensninger fordi de mangler folk. I Helse Nord helsepersonellmangel viktigste årsak til de store budsjettoverskridelsene. I både Bodø og Tromsø Aleris i ferd med å etablere store sykehus. Det allerede et stort problem at de kommersielle rekrutterer fagfolket vi trenger i det offentlige. Helsepersonell den knappeste ressursen vi har. Ser ikke Høyre at veksten i de helprivate kommersielle klinikkene med på å forsterke helsepersonellmangelen i de offentlige helsetjenestene? President, bemanningsutfordringen i norsk helsetjeneste krevende, kommer til å sette oss på store prøver også i årene fremover. Det alt for høy grad av deltid, det høyt sykefravær, og vi nødt til å tenke klokere og bedre om hvordan vi skal løse disse utfordringene i årene fremover. Men jeg tror det et stort blindspor å tenke at de få private og ideelle aktørene vi har, den store utfordringen når det gjelder bemanningsutfordringene. Jeg mener bestemt at helsepersonell, altså de som utdanner seg til helsepersonell, sånn som jeg for eksempel, som sykepleier, bør også kunne få lov å ha karrieremuligheter
i det offentlige og i det private dersom man ønsker det. Den største utfordringen at offentlig sektor må være en bedre arbeidsgiver. Vi må sikre bedre turnuser, og vi må ta vare på de ansatte så de orker å stå i tøffe arbeidshverdager.